vil oppfordre alle til å gå ut, finn noe som treffer hjertet ditt, finn noe som du brenner for og som du virkelig kan engasjere deg i. Ikke gi opp, ikke bli desillusjonert og aldri, aldri bli likegyldig. Er det ikke nok å bare sitte her og kjenne på alt som er stille og smaken av nå? Og er det ikke nok å vite at døra ikke lukker selv om du bare går forbi? Men du, selv inn i et annet liv som alltid skal.